I DDS-CAD 17 får du nye visualiseringsfilter i den gjengitte modellen for sanitær, varme, klimaanlegg og ventilasjonssystem. Tidligere var det mulig å vise komponenter, uverdianalyse samt varmeberegning for spesifikke rom. Nå kan enda flere tilstander til systemene visualiseres. Ved å bruke visualiseringsfilter er nå den kritiske banen i rørsystemer, isolasjonstilstandene til rør og kanaler, blokkerte nominelle diametre og strømningshastighetene i varme, kjøle, kloakk og ventilasjonssystemer og fremhevet i farger i modellen. Ønsker du å se flere videoer som dette, abonner på kanalen vår og klikk på klokka for å få varslet om nye videoer.